Hallo og velkommen til en Samson og kremen episode. Her har vi kremen. Og her har vi den søte, vedunderlige katten Samson. Så, da det første vi gjør, er å gi han litt mat. Og da ligger de her lyder, Samson. Ja, det ligger her. Og så åpner vi toppen. Og så må jeg flytte inn litt. Og så vet du. Ikke på tegninger. Opp i dyna, vet du. Da sier jeg bare ha deg da. Håper du likte denne morsomme filmen. Ha det.